Krigen om Arne Nilsen, og det blir...
det brenner I bilen til Jørgensen. Få han Ole Jørgen ut, Ole Kristian. Det brenner bak I Volvoen hans. Det rød flagga. Det rød flagga. Oh.
Thank you.
Thank you.
akkurat det. Thank you.
alternativet. Vi er straks til å starte av kommandoen. 5 sekunder er i dag. Og starten er godkjent. Ja, vi har ikke det.
Mm-hmm.
Thank you.
Jørgensen. Tredje plass Erik Jørgensen.